Did I? That's your servo? Jeg vet ikke, siste 6 min vikene, torsbreit. Frelse og utrust og gjemmer, frihet og glede. Jeg vant til 20 år nå, og vi er nekk til nekk slåsene av kappinger. Frelse og utrust er ikke bare renne. Treisende hopp og kast og forskjellige ting. Renning gjemmer en pause i gjerneste innom vi at jeg ferder ut av renne og konsentrerer meg bare om å renne og ikke andre ting som skola og andre ting som kommer forstyrre. Frals og utrustning er ikke en sommer eller vetre grein, så man må holde seg form i gjennom alt år. Man skal ikke bare være sterkere fysisk i renning. Man skal eisen være nok sterk mentalt, så det er en sær grein, og her er man nok sterk selv, og tar man være nok sterk mentalt eisen.